Når det gjelder strøm, så er det mange som synes det er vanskelig å velge riktig leverandør. Men det er faktisk ganske lett. Konkurransetilsynet de har en egen nettside hvor alle strømleverandørene er listet opp, hvor man kan se hvilken som er best i pris, enten det er variabel pris, spotpris eller fastpris. Der kan du gå inn og velge den leverandøren som gir det beste tilbudet der du bor. Det er faktisk veldig lett. Når du betaler strømregning, så betaler du egentlig for tre ting. Du betaler for den strømmen du faktisk bruker, du betaler for å få den frakta hjem til deg, og du betaler avgifter til staten. Men nå skal vi snakke om det du betaler for strømbruken din. Kraftmarkedet er fritt. Det betyr det at du selv velger hvem du vil kjøpe strømmen din fra. Så det er det første valget du må gjøre. Velge strømleverandør. Når du har valgt det, så må du gjøre ett valg til, og det siste valget er minst like viktig. Det er hva slags type strømavtale ønsker du å kjøpe. Det som er avgjørende for det siste valget, det er din egen økonomi. Hvor romslig eller trang økonomi har du, det er det bestemmende i forhold til hva slags type strømavtale. Strømavtaler, de finnes det mange typer av, men det koker ned til to hovedgrupper. Det ene er fast pris, og det andre er varierende pris. Fast pris, det er for deg som vil ha null risiko. Da går ikke prisen opp, men prisen går heller ikke ned. Den ligger fast. Det betyr at strømleverandøren som du kjøper strømmen fra, de tar den risikoen for deg. Og det må du betale en forsikringspremie for. Det er et tillegg i prisen som du betaler, og til gjengjeld så får du full sikkerhet for at det ikke er noe prissvingninger. Hvis du på den andre siden har lyst til å ta den risikoen, for du tenker at du kanskje kan tjene på det hvis strømprisen går ned, og hvis du har råd til å ta den risikoen, da kan du velge den andre hovedtypen, varierende pris. Da betaler du ikke for å slippe risiko, slik at hvis strømmen går lavt, så tjener du på det, men til gjengjeld så taper du også på det hvis strømmen går høyt. Du må ta risikoen. Det er den andre hovedtypen. Hvis du ønsker å skifte strømleverandør, altså de som selger kraften til deg, så er det egentlig ganske enkelt. Det du gjør, det er at du velger ut den nye strømleverandøren som du vil skifte til, så ringer du til den bedriften, og så sier du at jeg vil bli kunde hos deg. Deretter så vil da den strømleverandøren i de fleste tilfellene bare kunne ringe nettselskapet og gi beskjed om dette her, og så vil kundeforholdet ditt bli overført til den nye leverandøren. Når du skal gjøre dette her, så er det bare et par ting du må ha med av informasjon. Du må jo ha riktig navn og riktig adresse i forhold til hvor denne strømmen skal brukes. Og så må du ha noe som heter målepunkt ID. Målepunkt ID, det er rett og slett ditt unike nummer som står på fakturaen som du får fra nettselskapet ditt. Med de tingene der på plass, så kan du veldig kjapt og enkelt skifte strømleverandør. Det som angår kraftmarkedet og strømprisen din, det er jo selvfølgelig mye mer omfattende enn alt dette her. Men et sted du kan finne både enkel og mer dyptgående informasjon, det er på www.kraftkartet.no. Der står det meste.